En stadig økende problem blant menn er lav styrke, tidlig utløsning, lav libido eller partnerens utilfredshet i sengen. Hvis du har prøvd alt uten suksess, forstå at du ikke er alene. Som urolog forstår Daniel din situasjon og er her for å hjelpe. Introduserer Nexalyn, svaret du søker. Det er den eneste 100% naturlige, trygge og effektive løsningen for å overvinne mannlige seksuelle utfordringer. Tenk deg å gjenopprette din maskulinitet, styrke og nytelse, alt dette uten å gå på bekostning av din helse eller være avhengig av reseptbelagte medisiner. Nexalyn kombinerer beviste naturlige ingredienser i optimale konsentrasjoner for maksimale resultater. Med Nexalyn, dra nytte av sterkere og lengre ereksjoner, eksplosiv libido, gjenoppretting av selvtillit, forbedrede seksuelle forhold, samt økning i størrelse og tykkelse på penis. Tusenvis av mennesker over hele verden har allerede opplevd fordelene med Nexalyn, uten rapporterte bivirkninger. Skaff deg Nexalyn eksklusivt på vår offisielle nettside, og sikre produktets kvalitet og sikkerhet. Vi tilbyr en pengene-tilbake-garanti innen 30 dager hvis du ikke er helt fornøyd. Etterspørselen etter Nexalyn er høy, med bare 3000 enheter produsert per år. Ikke kast bort tiden og sikre din i dag. Ikke la seksuelle problemer forstyrre livet ditt. Klikk på lenken nedenfor og forvandle ditt seksuelle liv med Nexalyn. Takk for oppmerksomheten, og vi sees neste gang!